jag spänte. Det var lite vinder idag. Vi går på något och ger en upplevelse i alla fall. Så han huxar en stund. Nej, först nej, fick mig en gång så tänkte jag, gud, det går kanske inte, men efter kort som jag faktiskt tänkt lite på det så tyckte jag det var jävla spännande. Ja. Och otroligt att de vill göra något likt då på skolan. Andreas har en funktionshemming som bland annat gör att det inte stött har varit så lätt att gå. Genom barneskolan har han tränat mycket och går nu grejt på slätt underlag, men utedagar och fjällturer ihop med klassen hade det varit en lite då. Du vet när Andreas började på skolan, vet du, så satt han i en rullstol. Och så gradvis så vart han och började gå då, vet du. Eller Erling Bjørn Fossen som han egentligen hette, är lärarassistent på Loar skole i Lom och har ett engagemang kanske lite utanom det vanliga. I Lom menar han, har han både tradition i många många år att avsluta barneskolan. Men jag var på piggen. Och då tyckte man att han Andreas borde få den chansen där och. Nej, det är något stort. Den är en jättegrej kar. Så jag tycker det är helt otroligt. När han fortalde det så var det rört. Bara kände tänkt på så stort. Det var en bestämmelse för länge sedan. För att i det hela att pröva få till tur till Gallepiggen för Andreas så krävs mycket förberedelser. Du gläder dig till Andreas. Du gläder dig idag. Hur ska nu? Nu ska vi köra på medal nu och pröva han Andreas i pulken. Det blir spännande. Jag har sagt att jag tänkt mycket på hur jag ska gripa det fattigt här. Nu är han bara med två idag, men vi ska nog bara fira man då när vi ska på turen med han. Mål idag är nog att få den här guten till att lika sig och sitta i pulken. Då. Och så att man prövt då. Före med rejse. Har du druv på det här? Ja. Nu går det tände. Det är bara något fint. Packar det ner här. Du ser det där. Okej. Ja, så går det. Bra. Perfekt i skyhamme och guten kosar sig så hittar sig lovan ut. Jag gör det. Ja. Man ska laga tåget kort där, Andreas. Ja. Ja. Lite rädd då. Nej. Och så har du det bak här. Ja. Är det bara. Nej, nu är det skickligt tror jag. Och så. Detta blir bra. Och så. Nu kommer detta där att man får pröva fyrinskop på piggen alltså. Det är ett detalj. Det är viktigt. Vad ett detalj. I vart fall att Andreas kosar sig så. Vad ett detalj. Vad för gör du det här? Nej. För att han Andreas ska få chansen att komma sig upp på piggen och. Idag med klasskamraten sina. Och då hoppas jag att vi ska få det alltså. Det är många som har stått på för att Andreas är där han är idag. Specialpedagog Unni Marsten har fört Andreas hela skolelöpet och får mycket att ära för utvecklingen. Vi ser att det är på träningsstolen din då? Ja. Ja. Då tar oss rätt och slett av vokalen idag. Får se det där? Ja. Ja. A, E, I, O, U, I, A, E, O. Kämpebra! Give me five. Gåträning är det oftast assistent Rasmus som har stått för. Det är gåturen, vet du, det är det blir. Det är lite man får balansa på och sikt på den. Den är trängst. Den är flink till gå, ser du. Han vill, inte sant? Ja. Ja. Sprang och gå lite på de prasthöja och sikt. Det är lite olämt där då. Ja, det är olämt där då.
er godt for ham å prøve seg på slike plasser. I det hele tatt, det er mange som har bidratt for Andreas, ikke minst for å kunne realisere drømmen om gallepiggen. Ja, det er selvsagt noe logistikk inn i bildet her. Men det viktigste, det er velvilje, positivitet. Og har han det i botten, så er det utrolig hva han kan få til. Positivitet kommer ikke minst fra klassekammerater. Ja. Og driver oss og pusser oss. Skal lage oss klærsenger. Jeg pusser sånn at det skal bli glatt og fin. Vil du prøve? Her, hvis du tar pussepapiret, så pusser du her. Så pusser du. Kjempebra. Man blir glatt og fin, ser du. Så, etter to avlysninger på grunn av snø og sterk vind, ser det endelig lovende ut. I alle fall nede i landsbyen Lom. Dagen for toppforsøket har kommet. Klokka er snart 7. Nå er du klar, eller? Ja, jeg håper nå da i alle fall, men det er noe så tunge sekker nok at det... Angrer ikke på at du har begynt med dette her? Nei, ikke akkurat nå, men det har noe hendt sikkert gjort av. Team Andreas legger vei opp Bøverdalen. Målet er å nå piggen før resten av klassen, som kommer etter om et par timer. Nå blir det fint! Likte det her. Mot Juvashytta stiger spenningen parallelt med økende vind og nysnøgg. Forholdene er nok litt tøffere enn de trodde. Det var friskt. Det var ikke noe sommer. Det er noe slett 1. juni, men vanskelig å få skikkelig ved oppe. Før oss ser det ut hjemme. Han har prøvd flere dager og planlagt litt hjemme. Er dere klare med pulken? Men de bestemmer seg for å prøve. Føttene er skoet. Har du vokst, Andreas? Ja. Det er større siden sist. Vokser nok i tommer på en måned. Vokser på en måned? Ja. Største utfordring det blir nok sikkert oppratet på slutten, tenker jeg, hvis det kommer en del sjung. Jeg vet oss nå ikke fyrer seg der. Ellers har oss nå litt utfordring til den vinden her da. Så støtt for dem, mamma Andreas, så slår til at tegnet er varm. Det blir det viktigste. Hvis det ikke klarer hele tegnet varm, så må vi bare snu. Slik er det. Kom igjen, Karin. Det er nå da. Så bærer det oppover. Og godt humør og pågangsmot ser ut til å smitte over på været også, som plutselig viser fra en litt værre side. Ha det bra, Andreas. Du har det bra. Ja. Ja, så bra, altså. Nå ser du gallepiggen, ja, nesten. Har lite grann skyer på nå, men... Med han borti her, ser du. Vi er i hvert fall på rett vei. Det er litt unikum da, vet du, med gode ideer og løsninger. Og så er han også gjerende. Han prater ikke bare om det. Så en sier jo rett og slett til å finne på artige ting. Og dette her er ikke mange. Det føyes inn i rekka, rett og slett. Å jamlegge pauser er viktig for å helle humøret oppe. Ja! Snakker du om Greg? Ja, det hører meg da. Jeg går på en skikkelig tur. Og jeg har fått med et par perler, sånn Andreas, og nå skal vi prøve å treffe et par til andre karer. Hvem skal vi taste på nå? Ja! Oi! Det var mye blikket! Men mot toppen øker vinden på at, og den ellers så entusiastiske Elle begynner å merke den tunge pulken. Det er kjei! Nei, jeg har ikke vært kjei, men... Se flimmer. Jeg begynner å kjenne en kort, så de vil ikke si noe nå. Og den verste biten slår at Elle må ha time-out. Nå kommer vel kneike. Begynner vel nå. Så da er det greit å fylle på litt grann. Hadde vi sett opp nå, så hadde vi sett at vi har ikke hatt så mange så langt, men nok så mange øgdemeter. Så da... Spennende å se. Men skal de klare toppen før resten til klassen, er det bare å bite tennene sammen. For nå er det bratt. Her går den da. Ja. Hvorfor er det der da?
oss på cirka 2200 meter. Och så akkurat åt Andreas upp, men han var egentligen blir den brattaste knäcke idag då. Det var inte lång, men den var bra. Ja, var bratt. Det var nummer förra hade andra vägen att tror jag. Hade du sen fått på det här? Ja. Ja, men vet det var så lurigt vi fick på med något lägga rosskydd vet du och det var dra punken. Men gutten skrattade och har det jävla fint i burken så kör man det fortsätter i vart fall så då ser oss det bara an. Men oss må hålla uppe tempo för nu ser oss gruppa när vi må rena här. Vi ska ta på bra nu snart. Humøret er attender, og selv om terrenget er grovt, så går det oppover, meter for meter. Vi har letet på nå. Ja, da vet du. Jeg merker at den er høyt, i hvert fall jeg gjør det da. Merker på pusten. Ja, merker på pusten. Det er ikke mange meter av den før han. Så man må ta i slik også. Ja, da, det er piggen. Oi, det er toppen. Det er piggen. Og jeg tenkte bare å pulke den opp nå, i stedet for å begynne å mokke oss, så tenkte jeg kanskje å binde den på oss, og så gå opp på det. Det er endring i planer enn hvert her nå. Ja. Det er det. Lom kommune! Gratulerer, Kare. Gratulerer, Andreas. Nå er vi på toppen. Og jeg hjelmer seg. Nå tenker jeg nede nå. Ja, nå er jeg glad nå. Det er jeg. Men jeg må nå si at jeg har sitt svart på den øyene også. Men nå er jeg glad, ja. For kom opp med han. Nå er du på toppen på Norges høyeste fjell, Andreas. Ja. Er det bra? Ja. Og etter før de var på toppen, så var hele klassen der også. Gratulerer hele gjengen. Gratulerer, Andreas. Gratulerer, Andreas. Ball. Du vil gjøre fotball. Her er det lov å kaste fotball. Tenk at du var på veldepikken, da. Det var det. Fy flate for en opplevelse. Rett og slett rørende. Ja. Som man vet, den Andreas har, så er det hjelma artig at han sitter nå med klassen sin. Så da betyr det fryktelig lite at utsikten kunne ha vært slik. Toppen er toppen, uansett. En opplevelse for livet. Og en god vilje til de sjeldne. Nå må jeg bare fare hit en gang. God tur. Tack, tack. Ha det. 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 Ha det.